Leksjon 1. Penger betyr noe. Morgen, Anna. Kan jeg betale depositumet kontant eller med kredittkort? Hei John, du kan betale med enten kontanter eller kredittkort. Hva foretrekker du? Jeg tror jeg skal bruke kredittkortet mitt. Det er mer praktisk. Er det noen gebyrer? Det kan være et lite gebyr for kredittkortbetalinger. Har du sjekket med kontoret? Jeg har ikke ennå. Jeg skal sørge for å spørre. Hva med deg? Hvordan betaler du vanligvis? Jeg bruker ofte kontanter til små kjøp. Det hjelper meg med å budsjettere bedre. Det er en smart tilnærming. Holder du styr på utgiftene dine? Ja, jeg bruker en app for å administrere utgiftene mine. Det er veldig nyttig. Høres nyttig ut. Jeg kan kanskje prøve det også. Noen app-anbefalinger? Jeg liker Mint. Det er brukervennlig. Du burde gi det en sjanse. Jeg vil. Å holde styr på økonomien er viktig, spesielt for store utgifter. Leksjon 2. Reiseplaner. Hei Anna, jeg hørte at du planlegger en tur. Har du bestilt overnatting ennå? Hei John, ja, jeg har bestilt et koselig hotell nær stranden. Hva med deg? Jeg ser fortsatt rundt. Jeg vil ha et sted med gode anmeldelser. Hva fikk deg til å velge det hotellet? Anmeldelsene var gode, og de tilbyr frokost inkludert. Det er et stort pluss. Det høres perfekt ut. Jeg elsker når måltider er inkludert. Har du planlagt noen aktiviteter for turen? Ja, jeg vil prøve å surfe og utforske lokale markeder. Hva liker du å gjøre på ferien? Jeg elsker å gå tur og oppleve naturen. Det er så forfriskende. Foretrekker du å slappe av eller være aktiv på tur? Jeg liker en blanding av begge. Et lite eventyr og litt tid til å slappe av på stranden. Det er en god balanse. Reiser du alene eller sammen med noen? Jeg drar med en venn. Vi koser oss alltid sammen. Reiser du vanligvis med venner eller familie? Jeg liker å reise med venner. Det gjør opplevelsen morsommere. Leksjon 3. Beskjæringssamtaler. Hei Anna, visste du at den viktigste matavlingen på 1840-tallet var poteter? Hei John, det er interessant. Hva skjedde med dem da? De ble smittet av sykdom, noe som forårsaket en enorm krise. Det må ha vært forferdelig. Hvordan takler folk det? Mange møtte hungersnød, og det endret migrasjonsmønstre. Har du lest om det? Ja, det er fascinerende hvordan matsikkerhet påvirker samfunnet. Hva er din mening om det? Jeg synes det fremhever viktigheten av mangfold i landbruket. Absolutt. Å stole på en avling kan være risikabelt. Hvilke avlinger tror du er viktige i dag? Jeg tror korn som ris og hvete er avgjørende for mange land. Definitivt. De danner grunnlaget for så mange dietter over hele verden. Det er avgjørende å forstå matkildene våre og deres historie. Leksjon 4. Fitnessmotivasjon. Hei Anna,
Jeg er glad for å høre at du er i gang igjen. Hei John, ja. La oss motivere hverandre på denne treningsreisen. Hva er din nåværende rutine? Jeg har begynt å jogge om morgenen. Det gir virkelig energi til dagen min. Hva med deg? Jeg prøver yoga for fleksibilitet. Det er beroligende og hjelper mot stress. Trener du noe? Ja, jeg tøyer før og etter jogging. Det forhindrer skader. Har du lagt merke til noen fordeler med yoga? Definitivt. Jeg føler meg mer avslappet og fokusert. Det er bra for min mentale helse også. Det er kjempebra. Kanskje vi kan prøve en treningsøkt sammen en gang. Hva synes du? Det vil jeg gjerne. Å blande rutinene våre kan være morsomt og utfordrende. Hva slags trening liker du? Jeg liker intervalltrening med høy intensitet. Det er raskt og effektivt. Har du prøvd det? Jeg har ikke ennå, men jeg har hørt at det er flott for å brenne kalorier. Vi bør planlegge en økt. Sikkert. Det vil være en fin måte å holde hverandre ansvarlige og ha det gøy. Leksjon 5. Sosiale verdier. Hei Anna, jeg har reflektert over samfunnsansvar i det siste. Hei John, det er et interessant tema. Hva er dine tanker? Jeg tror vi må fokusere på å hjelpe andre og være rettferdige. Jeg er enig. Det er viktig å behandle alle med vennlighet. Ja, og vi bør også stå fast på våre verdier. Det er sant. Å ha sterke prinsipper styrer våre handlinger. Det handler om å gjøre det som er riktig, selv når det er utfordrende. Definitivt. Vi må støtte hverandre i våre lokalsamfunn. Å hjelpe de som trenger det skaper et mer balansert samfunn. Nøyaktig. Med samhold kan vi oppnå så mye mer. Jeg håper flere tar denne tankegangen. Leksjon 6. Nysgjerrige samtaler. Hei Anna, hørte du om kvinnene på Vassar som fikk tatt bilder? Hei John, ja, jeg har lest noe om det. De ble tatt under gymtimen, ikke sant? Nøyaktig. Det var for å sjekke holdningen deres. Kan du forestille deg det? Det høres litt rart ut for meg. Hvorfor skal de gjøre det? Vel, holdning er viktig for helsen, men metoden virker uvanlig. Ekte? Jeg lurer på hvordan kvinnene følte det. Hadde de et valg? Det er et godt spørsmål. Samtykke er avgjørende, spesielt i slike situasjoner. Definitivt. Og hvordan så samfunnet på det da? Det var en annen epoke. Folk hadde forskjellige standarder og normer. Jeg antar det. Det ville vært interessant å sammenligne det med dagens praksis. Høyre. I dag fokuserer vi mer på komfort og individuelle rettigheter. Det er en positiv endring. Apropos endringer, har du prøvd noen nye treningsøkter i det siste? Ja, jeg fant et flott nettbasert program som gir daglige treningsøkter. Virkelig?
Hva slags trening tilbyr de? De har alt fra yoga til høyintensiv intervalltrening. Høres allsidig ut. Liker du variasjonen? Absolutt. Det holder meg motivert og engasjert. Det er nøkkelen for å holde seg aktiv. Hvor ofte trener du? Jeg prøver å gjøre noe hver dag, selv om det bare er en kort økt. Konsistens er viktig. Ser du noen resultater? Sikkert. Jeg føler meg sterkere og mer energisk. Det er fantastisk. Kanskje jeg burde bli med deg på de treningene? Det burde du. Det er morsommere å gjøre det sammen. Leksjon 7. Dynamiske diskusjoner. Morgen, Anna. Har du noen gang mistet noe viktig mens du var ute? Hei John, ja. En gang fløy hetten min rett av hodet mens jeg gikk. Å nei. Hva skjedde videre? Den fløy langs fortauet, og jeg måtte jage den nedover gaten. Fikk du det i tide? Det gjorde jeg. Det var imidlertid litt flaut. Folk stirret. Jeg kan tenke meg. Men du har i det minste fått tilbake capsen. Ja, men det var et morsomt øyeblikk i ettertid. Det er sant. Noen ganger kan de små uhellene være morsomme senere. Nøyaktig. Har du noen gang hatt en lignende opplevelse? En gang ble ryggsekken min åpnet, og alle bøkene mine rant ut overalt. Å, det må ha vært kaotisk. Klarte du å samle dem alle? Ja, men det tok litt tid, og jeg følte meg så forvirret. Det er utrolig hvor fort ting kan gå galt. Høyre. Men de øyeblikkene lærer oss å være mer forsiktige. Sikkert. De lager også gode historier å dele senere. Absolutt. Hvert uhell blir et minne vi kan le av. Jeg elsker det perspektivet. Det gjør livet morsommere. Nøyaktig. Alt handler om hvordan vi velger å se disse øyeblikkene. La oss fortsette å lage flere morsomme minner, selv om de er litt klønete. Avtalt. Jo flere, jo bedre. Leksjon 8. Kapers og jager. Hei, Anna. Har du noen gang hatt noe som har falt rett av hodet ditt? Hei John, ja. En gang fløy hetten min av mens jeg syklet. Det høres vilt ut. Hva gjorde du? Jeg måtte jage den nedover gaten. Det var ganske morsomt. Fikk du det i tide? Det gjorde jeg. Den rullet langs fortauet, og jeg følte meg som en tegneseriefigur. Det er et flott bilde. Var det noen som så deg? Ja, et par barn lo av meg. Men jeg hadde ikke noe imot det. Det er godt å le av oss selv noen ganger. Har du hatt andre morsomme øyeblikk som dette? Å, definitivt. En gang ble skjerfet mitt fanget i en dør. Å nei. Hva skjedde?
Jeg ble nesten trukket tilbake. Heldigvis klarte jeg å frigjøre den akkurat i tide. Det høres intenst ut. Det er utrolig hvordan hverdagslige ting kan bli til eventyr. Nøyaktig. Det gjør livet mer interessant. Og det gir oss historier å fortelle. Synes du vi bør være mer forsiktige? Sikkert, men litt kaos holder ting spennende. Ekte. I tillegg hjelper det oss å huske disse øyeblikkene bedre. Høyre. Det er en balanse mellom å være forsiktig og ha det gøy. Jeg er enig. Neste gang skal jeg være mer forsiktig med hatten min. Leksjon 9. Reisesamtaler. Morgen, Anna. Reiser du til utlandet snart? Hei John, ja. Jeg flyr til London i morgen. Det er spennende. Hva har du tenkt å gjøre der? Jeg vil besøke museene og utforske parkene. Høres fantastisk ut. Har du vært i London før? Nei, dette er min første gang. Jeg gleder meg til å se severdighetene. Du kommer til å elske det. Historien er fascinerende. Jeg har hørt så mye om Tower of London. Det er definitivt et must-see. Har du en liste over steder å besøke? Ja, jeg vil også se Buckingham Palace og British Museum. Gode valg. Reiser du alene eller sammen med noen? Jeg drar med en venn. Det er alltid morsommere å dele opplevelsen. Sikkert. I tillegg kan dere ta bilder sammen. Nøyaktig. Jeg vil fange hvert øyeblikk. Hva med deg? Noen reiseplaner? Ikke for øyeblikket, men jeg vil gjerne besøke Japan en dag. Japan høres fascinerende ut. Hva vil du se der? Jeg vil utforske templene og prøve autentisk sushi. Det høres deilig ut. Jeg håper du får gå snart. Takk. Jeg legger den til på reisebøttelisten min. Leksjon 10. Spontane eventyr. Hei, Anna. Har du noen gang tatt en spontan reisebeslutning? Hei John, ja. En gang lukket jeg bare øynene og valgte tilfeldig et reisemål. Det høres spennende ut. Hvor ble du av? Jeg landet i Barcelona. Det var en utrolig overraskelse. Wow, det er en vakker by. Hva gjorde du der? Jeg utforsket arkitekturen, spesielt Gaudis bygninger. Utrolig. Arbeidet hans er så unikt. Prøvde du lokal mat? Ja. Jeg hadde tapas og fersk sjømat. Det var deilig. Jeg elsker tapas. Det er flott hvordan du kan prøve litt av hvert. Nøyaktig. Det gjør middag til en morsom opplevelse. Hva med deg? Noen spontane turer? En gang bestemte jeg meg for å dra til fjells for en helg. Det høres forfriskende ut. Gikk du på fottur?
Ja, jeg gikk opp til et vakkert utsiktspunkt. Utsikten var fantastisk. Jeg kan tenke meg. Naturen har en måte å fange hjertene våre på. Absolutt. Det er en fin måte å lade opp på. Apropos eventyr, hva med et sushi-eventyr? Høres ut som en plan. La oss få alt vi trenger og starte sushi-adventure. Ja. Vi kan hente fersk fisk og grønnsaker. Og ikke glem ris og tang. Høyre. Det er viktig for å lage sushi. Har du noen gang laget det før? Noen ganger, men jeg lærer fortsatt teknikkene. Jeg også. Det blir gøy å eksperimentere sammen. Jeg elsker å prøve nye ting på kjøkkenet. Samme her. La oss gjøre det til en deilig dag. Leksjon 11. Forhandle en rettferdig pris. Hei, Anna. Jeg må ansette en altmuligmann til å gjøre litt arbeid rundt plassen min. Har du noen anbefalinger om hvordan jeg kan forhandle frem en rettferdig pris? A. Forhandle priser. Det er alltid en vanskelig situasjon. Mitt råd vil være å shoppe rundt og få tilbud fra noen forskjellige tjenesteleverandører. Bra samtale. Jeg tenkte bare gå med den første jeg fant, men å sammenligne priser er nok et smart trekk. Definitivt. Ikke vær redd for å forhandle heller. Du kan ofte finne rom for litt fleksibilitet i prisene. Ok, skjønner det. Så hva er en rimelig prisklasse jeg bør se etter for en altmuligmann sin timepris? Vel, løpende rate i dette området er vanligvis rundt 10 yuan per time. Men jeg ville sikte litt lavere hvis mulig, kanskje 8 eller 9 yuan. 10 yuan i timen? Nei, det ser veldig dyrt ut. Jeg håper å betale mer som 5 eller 6 yuan. 5 eller 6 yuan per time. Jeg er ikke sikker på at du vil finne mange kvalitetshåndverkere som er villige til å jobbe for den lave prisen. Du har et rettferdig poeng. Jeg var vel litt urealistisk der. 8 eller 9 yuan per time høres mer rimelig ut. Ja, jeg vil si at det er et godt mål å skyte etter. Selvfølgelig kan du alltid starte litt lavere og se om de er villige til å forhandle. Ok, takk for rådet. Jeg kommer garantert til å få noen sitater, og så prøve å lande et sted i det 8 til 9 yuan per time sweet spot. Høres ut som en solid plan. Bare husk å være høflig og respektfull når du forhandler. Du vil finne en rettferdig pris som fungerer for dere begge. Definitivt. Jeg skal ha det i bakhodet. Det kan være vanskelig å forhandle, men jeg er glad jeg har din veiledning for å hjelpe meg å navigere i dette. Glad for å hjelpe. Fortell meg hvordan det går når du begynner å nå ut til potensielle altmuligmenn. Jeg er nysgjerrig på å høre om du klarer å få en god pris. Vil gjøre det. Jeg setter pris på at du tar deg tid til å lede meg gjennom dette. Det er greit å ha en følelse av markedsrenten før jeg begynner å ringe. Absolutt. Å forhandle om priser kan være skremmende, men å være informert og nærme seg det taktfullt er nøkkelen. Jeg er sikker på at du kommer til å gjøre det bra. Takk, Anna. Jeg føler meg mye mer forberedt nå. Ønsk meg lykke til når jeg begynner å nå ut for å finne den rette altmuligmann for jobben. Lykke til, John. Jeg er sikker på at du vil kunne finne en pålitelig og rimelig altmuligmann.
Fortell meg hvordan det hele fungerer. Vil gjøre det. Takk igjen for hjelpen, det har vært en virkelig innsiktsfull samtale. Ta deg senere. Leksjon 12. Styrker og svakheter. Hei Anna, anser du deg selv som en lagspiller? Hei John, ja, jeg er en god lagspiller. Jeg liker å samarbeide med andre. Det er viktig i enhver jobb. Hva tror du gjør en god lagspiller? Jeg tror god kommunikasjon er nøkkelen. Det hjelper alle å holde seg på samme side. Absolutt. Å lytte er like viktig. Synes du det er lett å lytte til andre? Mesteparten av tiden, ja. Men jeg sliter noen ganger når jeg er stresset. Det er forståelig. Stress kan gjøre det vanskelig å fokusere. Hva er din største svakhet? Jeg har en tendens til å være litt for detaljorientert, noe som kan bremse meg. Jeg kan relatere. Noen ganger kan det å være perfeksjonist være et tveegget sverd. Nøyaktig. Jeg lærer å balansere kvalitet med effektivitet. Det er en smart tilnærming. Har du funnet noen strategier som hjelper? Ja, det å sette tidsfrister for meg selv har hjulpet meg med å holde meg på sporet. Flott idé. Det holder deg ansvarlig. Hva med styrker? Jeg er tilpasningsdyktig og kan håndtere uventede endringer godt. Det er en verdifull ferdighet. Tilpasningsevne er avgjørende i dagens fartsfylte verden. Jeg er enig. Det hjelper både i jobb og personlige situasjoner. Når vi snakker om personlige situasjoner, tror du det er viktig å reflektere over våre svakheter? Definitivt. Selvrefleksjon kan føre til personlig vekst. Godt sagt. Alt handler om fremgang, ikke perfeksjon. Leksjon 13. Helse er viktig. Hei Anna, har du noen gang tenkt på hvordan sykdommer påvirker mennesker annerledes? Hei John, ja. Noen sykdommer er svært dødelige, mens andre ikke er så alvorlige. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan kroppen vår reagerer på ulike sykdommer. Høyre. For eksempel kan influensa være tøff, men er vanligvis ikke livstruende. Men sykdommer som kreft kan være svært alvorlige og krever intens behandling. Ekte. Det er viktig å øke bevisstheten om alvorlighetsgraden av ulike sykdommer. Tror du utdanning spiller en rolle i dette? Absolutt. Jo mer vi vet, jo bedre kan vi beskytte oss selv. Og tidlig oppdagelse kan utgjøre en stor forskjell i behandlingsresultater. Ja. Regelmessige kontroller kan bidra til å fange opp problemer før de blir alvorlige. Hva med livsstilsvalg? De kan påvirke helsen vår betydelig. Veldig sant. Et balansert kosthold og trening kan forebygge mange sykdommer. Og mental helse er like avgjørende. Stress kan føre til fysiske helseproblemer. Nøyaktig. Det hele henger sammen. Vi trenger å ta vare på våre sinn og kropp. Godt sagt.
Det handler om å skape en helhetlig tilnærming til helse. Jeg er glad vi diskuterer dette, det er et så viktig tema. Definitivt. Å holde seg informert kan hjelpe oss og andre til å leve sunnere. Leksjon 14. Risikobeslutninger. Hei, Anna. Har du noen gang hørt om noen som går på gambling for å løse sine økonomiske problemer? Hei, John, ja. Jeg leste en historie om en som håper å vinne penger tilbake på den måten. Det er et risikabelt valg. Gjorde det seg for henne? Dessverre, nei. Om ikke lenge måtte hun og familien selge huset sitt. Det er hjerteskjærende. Gambling kan føre til alvorlige konsekvenser. Nøyaktig. Det er ofte ikke en løsning, men mer et problem. Det får deg til å lure på hvorfor folk tar slike risikoer. Noen ganger kan de føle seg desperate og tro at det er deres eneste alternativ. Ekte. Det er viktig å finne sunnere måter å takle økonomisk stress på. Ja. Å budsjettere og søke hjelp kan være mye mer effektivt. Har du noen gang tenkt på hvordan du kan forvalte penger på en fornuftig måte? Definitivt. Å sette sparemål hjelper meg å holde fokus. Det er en flott strategi. Har du noen tips for å spare penger? Jeg prøver å unngå impulskjøp og lager en liste før jeg handler. Smart. Planlegging fremover kan virkelig hjelpe oss med å holde oss til et budsjett. Og det er også tilfredsstillende å se sparepengene mine vokse over tid. Absolutt. I tillegg forbereder den deg på uventede utgifter. Nøyaktig. Finansiell stabilitet gir trygghet. Det gjør det virkelig. La oss oppmuntre hverandre til å ta gode økonomiske valg. Leksjon 15. Kreative sparing. Hei, Anna. Har du tenkt på måte å spare penger på kunstrekvisita? Hei, John, ja. Jeg tenkte bare på det. Hva har du i tankene? Jeg hørte om et bulkkjøpsalternativ. Vi kan spare mye. Det er en god idé. Å kjøpe i bulk reduserer vanligvis kostnadene betydelig. Nøyaktig. Dessuten vil vi ikke gå tom for forsyninger så raskt. Høyre. Kjenner du noen gode butikker som tilbyr masse rabatter? Ja, det er en kunstbutikk i sentrum som har spesialtilbud. Kjempebra. Vi bør planlegge en tur dit snart. Definitivt. Det ville vært morsomt å utforske sammen. Og vi kan sammenligne priser med andre butikker også. Godt tenkt. Det er alltid smart å shoppe rundt. I tillegg kan vi finne nye materialer å eksperimentere med. Jeg elsker å oppdage nye kunstrekvisita. Det vekker kreativitet. Samme her. La oss lage en liste over hva vi trenger før vi drar. Flott idé. På den måten holder vi oss organiserte og fokuserte. Nøyaktig. Jeg er spent på shoppingeventyret vårt. Jeg også. La oss gjøre det til en produktiv og morsom dag.
Leksjon 16, budsjettering for utstyr. Hei, Anna. Jeg vurderer å kjøpe en ny ryggsekk til skolen. Hei John, det høres ut som en god idé. Hva er budsjettet ditt? Jeg vil holde den under $50. Det er innenfor budsjettet mitt. Stor? La oss se på alternativene sammen. Sikker? Jeg så noen på nettet som ser fine ut. Kjempebra. Har du en bestemt stil i tankene? Jeg foretrekker noe enkelt og funksjonelt, kanskje i svart. Svart er et klassisk valg. Det går med alt. Nøyaktig. Og det vil ikke lett vise sitt. Godt poeng. Leter du etter noen spesielle funksjoner? Ja, jeg trenger et polstret rom for den bærbare datamaskinen min. Det er viktig for beskikkelsen. Hva mer trenger du? Noen ekstra lommer for organisering ville vært flott. Definitivt. Det hjelper å holde alt på plass. La oss sjekke ryggsekkalternativene på nettet nå. Høres bra ut. Jeg hjelper deg med å finne de beste tilbudene. Takk, Anna. Jeg setter pris på din hjelp. Ikke noe problem. Det er alltid gøy å handle nytt utstyr. Avtalt. La oss se hva vi kan finne. Leksjon 17, hold deg aktiv. Morgen, Anna. Har du holdt deg fysisk aktiv i det siste? Hei John, jeg prøver det, men noen ganger glemmer jeg å bevege meg rundt. Jeg forstår. Livet kan bli travelt. Hva pleier du å gjøre for å holde deg aktiv? Jeg liker å gå og gjøre noen ganger yoga hjemme. Det er flott. Yoga er perfekt for fleksibilitet. Ja. Det hjelper meg virkelig å slappe av også. Hva med deg? Jeg liker å jogge i parken, men jeg må være mer konsekvent. Jogging er en fantastisk måte å holde seg i form. Hva holder deg tilbake? Noen ganger føler jeg meg for trøtt etter jobb til å gå ut. Jeg skjønner det. Kanskje du kan gå om morgenen i stedet? Det er en god idé. Morgenene kan være mindre hektiske. Dessuten er det forfriskende å starte dagen med litt trening. Nøyaktig. Jeg burde sette en morgenrutine for å inkludere den. Det høres ut som en plan. Vi kan oppmuntre hverandre til å holde seg aktive. Jeg elsker det. Det er alltid lettere med en kompis. Sikkert. La oss forplikte oss til å bevege oss mer hver uke. Avtalt. Her er en sunnere livsstil sammen.